Skulle hatt en bror i femte klasse som redde vei sånn at folk fikk gå i fred. I bestemorhuset skulle meg som sova, og bak gardina skulle jeg sjå, for vi fikk stedre oss på i gangen og feste maska før vi knakke på. Så kom det julbok og stakkarlæv.